ettermiddag i solskinnet. Se på dette været. Nå er det godt å være båtmenneske. Det er arbeidstid ombord. Jeg har vasket måkebæsj, for det er jo sånn at når de ser meg, så lader de kanonene og skyter. Men det er vekk nå, så det er helt i orden. Alt er fint. Men nå gjør jeg noe som virkelig syns, og det er det morsomste arbeidet når det virkelig syns. For nå har jeg gått løs med Autosol-tuben min, og se, det skinner. Det finnes sikkert andre midler enn Autosol også, så du må gjerne tipse i kommentarfeltet om hva du bruker for å få det til å skinne. Nå har vi tatt det meste av dagens oppgave. Det var feltet bak her, og så ser vi enkelte steder så er det litt ekstra, så da må vi ta en gang til, og da bruker jeg magisk svamp i kombinasjon med Autosol. I hvert fall all rusten som var der borte. God morgen fra Göteborg, lilla bommen. Hei, sunshine. Har du inspisert arbeidet vårt? Altså, det skinner jo her. Hva er det du har gjort? Se der borte. Ja, altså jeg liker det ordentlig godt. Vi har jo ikke funnet noe spisested i Göteborg i år. Vi var ute og spiste med barna i går. Det var knallgodt. Vi var tilbake på et sted vi har vært før, som kan anbefale hvis du er glad i kjøtt. Det var Firestone. Blackstone. Blackstone. Jeg ser vel Firestone er Kygo, da. Her, en ny arbeidsoppgave, Anders. En ny oppgave. Ja. Før dagens dusj. Jeg ser jo ut som et takrass, men sånn er det. Ja, men vi skal få gjort dette her nå. Ja. Japsko. Reservehengsler til toalettlokk. Ja. Deluxe flush fikk jeg lære at toalettet vårt heter, så det var jo fint. Men her er første spørsmål, og det er disse skrus jo fra baksiden. Hvordan får jeg strammet til dem igjen når vi har sånne rette vegger? Må jeg da skru ut hele doen og holde på undersiden? Dette pleier du å være så god til. Er det sånn at hvis man gir den motstand, så... Er det noe motstand? Ja, det blir litt grann det også. Det er jo helt genialt hvis det bare er sånn. Da er det, hva heter toalett, sa du? Deluxe flush. Da er det det, da. Å, fy filleren, så glad jeg ble nå. Det var jo helt konge. Ja, her ser vi hvor det røk. Sånn må det være vel. Og så skal den skrus på der, ja. Bare ikke miste den nedi. Toalettlokk. Sånn. Da må jeg tørke der. Ja. Det er ikke noe hyggelig. Nei. Neste prosjekt. Vi kom på å gå inn og så vise dusjhodet. Det er ikke helt kult. Ja, vi tenkte vi kunne oppdatere det, eller oppgradere det, jeg tror. Litt grann. Den slangen som er i pakka, er den sånn sølvfarget, eller er den hvit, eller? Sølvfarget. Ja. Så deilig. Det blir nice. Nå blir det trykk. Og så henger vi opp. Setter vi opp stativet. Prosjekt særdeles vellykket. Andersen, særdeles glad. Så bra. Dette var jo ikke noe store greier, men det er utrolig hvor deilig det er å få et dusjhode som har jevn dusjstrøm. Dette var veldig slitent. Nå er vi på farta til høne.
Det deilige svenske ferielivet. Jeg har vært på Ikan på Hønekløva. Og her lå vi jo i fjor. Jeg vet ikke om dere husker det. Da lå det en Princess 460 på en av plassene her, og så lå vi litt lenger inn. Der har vi sanitærbygget, og vi skal jo selvfølgelig ta en kikk der. Bli med! Her har vi vært før. Dette er badet på Hønekløva. Med dusj og to. Rent og pent og stort og ryddig. Det blir litt som å komme hjem igjen, selv om vi bare er her en gang i året. For det er så god stemning, og i butikken er alle blide og glade. Og det er flest svensker, og ikke til forkleinelse for dansker og nordmenn, for det er veldig hyggelig å være sammen med dere også. Men når man først er i et lite samfunn i Sverige som dette, som altså er rett på utsiden i Göteborg, tvillingøy med Økkerø, veldig mange som bor her og jobber i byen, så er det trivelig at det er flertall av svensker, tenker jeg. Og så er det veldig hyggelig å treffe masse nordmenn andre steder. Og så er vi veldig spent på hvordan det blir nedover kysten. For vi skal jo til både Varberg og Halmstad. Og der lurer jeg på, kanskje det er flere tyskere? Skjønt, tyskere er det overalt. Også trivelig. Og sveitsere har vi sett en del av i år. Og finner begynner å spre seg i det skandinaviske skjærgårdsmiljøet. Og det er trivelig. Heia båtfolk, sier jeg bare. I år ligger vi altså ikke i Indre Havnen, men ute på Langbrygga. Og det er altså fine plasser. Og sånn ser det ut. Havnepromenaden er vel bedre å si. Lang brygge på innsiden innseilingen. Der ute er åpningen i Moloen. Og bortover der er restauranten nå. Men nå blir det smoothie. Men hva skjer her? Her bades det. Allerede i vannet? Jeg er veldig heldig som har et mannskap som ønsker å bade sammen med meg. Ja, det er jo ikke alltid det skjer. Men tenk å få ligge her og se rett på Vinga 3. Ja, det er ikke gærent. Der borte er Vinga. Så skal den på snaps. Skal du svømme til Vinga? Ja. God tur da. Vinga. Og badetemperaturen? 18-19 grader. 18-19 tror jeg. Oi. Helt. Det begynner å bli Syden. Badesjefen i 18 grader. Ja. Herlig. Her snakker vi ordentlig jaktfolk. Veldig godt utstyrt. Her tror jeg de kan se både fugl og fisk og alt på mange mils avstand. Det så topputstyrt ut. Så nå går all in. Det er tid for kjøp av havneavgift, og vi kjører på med båt større enn 15, inkludert havn og gjeld. Båt større enn 15, båt 12 til 15. Det var veldig billig, men det er jo sånn de vil. Jeg har prøvd det flere ganger. Det er ikke mulig å få båt større enn 15 der. Sånn. Norge. Og så er det veldig smart med strømmen her på Høne, og flere av de andre øyene i Göteborg-skjærgården, fordi at det er depositum, og så bruker du strøm, og så får du tilbake depositumet, og det du ikke har brukt av strømpengene. Men nå må jeg sette inn kredittkortet, og det er telefonen. Kommer straks tilbake. Da har vi bippet. Her kommer handkortet til strøm. Jeg kommer ihåg den. Og her kommer den. Det er så orden her altså. Høne. Høne er til sjøs approved.
for andre året på rad. Det er veldig fint. Green lime, you know I'm chasing sunlight to get me wasted on ya. Got me wasted on ya. Ice cream, my brain is freezing. Keep waving and now I'm sinking under. Can you take me under? Give a look and I'm gone like a breeze when the heat is rising. Knock me off my feet. I don't know what you've done to me, but I know you taste like summer, and that's all I need to love you. Midnight energy feels so good when you're kissing me, 'cause I know you taste like summer, and that's all I need to love you. I can love when you're walking away. Hans Christian, Ja. vi sitter og koser oss, Ja. men det er jo ikke alle som er like heldige. Noen ganger så blir man faktisk tøvet hjem. Uff da. Og det er så bra at vi har sånn redningstjeneste her i Sverige. Heia dere. Vi har kjørt, hva blir det da? 8, 9, 10, 11, 12, 13, kanskje 15 timer. Og da er det på tide å åpne lokket og titte ned. Og hva ser vi der? Sjømannens verste fiende. Vann på kjølen. Men siden vi ikke vil at det skal være saltvann, og det ikke er saltvann, så blir vi glad igjen. For da betyr det at når jeg nå har tanket vann på båten og latt slangen stå i sikkert 10-12-14 minutter, og det ikke blir fullt, så betyr det at overrenningsanlegget, eller altså vannet som overvannet når tanken er full, går ikke ut sånn jeg er vant til. Det går inn hit. Så da er det bare å finne frem støvsugeren. Knapp maestro. Og det sånn, så vil det renne litt til, ja. Men når vi først er her, så skal vi også late som vi kan det. Og så beile olja. Sitter jo her. Ok, da går den nedi her. Helt ned. Og så opp. Perfekt, det er akkurat til toppmerket. Den har ikke mistet en dråpe olje, og derfor vasket vi jo også motorrommet, sånn at det skulle synes veldig godt hvis den hadde gjort det. Så jeg var ikke så veldig overrasket nå. Da er det veldig fristende å tenke at er den ene ålreit, så er den andre det også. Men hvis jeg sier det, så får jeg Jonas på nakken. Så det kan jeg ikke si. Jeg må over og sjekke den nå. Sånn. Sånn, helt ned. Og opp igjen. Ja. Litt mindre enn den andre, men mer enn nok. Jeg husker Jonas sa Og legg den mellom min og maks. mellom. Ja. Det er ikke sånn at han må være på maks. Nei. Så lenge du er mellom min og maks, så er du godt innenfor. Hvis du er mellom minimum og maksimum, så er det topptann. Selvfølgelig gjerne nærmere maksimum da, sikkert regner jeg med. Her var vi nesten på maks. Sånn, Jonas, nå har jeg god samvittighet. Nå skal vi bare ta resten av vannet da. Sånn. Så lenge sjøen holder seg ute, så er jeg glad. Da går vi tilbake til feriemodus.
nå høneoppholdet vårt ferdig for denne gangen. Like fint som alltid. Se på linken som på skjermen din nå, så finner du hvor vi var i fjor. Vi har egentlig vært på akkurat de samme stedene i år. Så nå går ferden ut på Bølganblå. Det må være 28 grader. Helt fantastisk. Og vi har fortsatt vårt veldig hyggelige mannskap med. Foran står Runar og klar. Kapteinen klar. Og Kristin klar helt bakerst. Der hun. Deilig med mannskap. Vi legger ut på neste etappe som går fra Høne til Vinga. Ja, vi klare. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Tested by the motion, loving this devotion. Live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Tested by the motion, loving this devotion. Ooh, that sugar. All I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. Nå nærmer vi oss Styrsjø. Vi hopper og spretter fra sted til sted, og nå, Lilly, Vi på Styrsjø. ja, plutselig havnet vi her. Vi prøvde oss på Vinga. som vi så, men der var det ikke plass. Nei, da var vi litt for sent på den, tror jeg. Ja, jeg tror det også. Her i Gjestehavnen på Styrsjø, den delen av det som heter Tongen, er det trivelig. Uteservering her. Dessverre kom det litt regnvær nå. Men det må man ta med seg på båttur i Skandinavia. Vi har en plass ytterst på brygga der, på utsiden. Skvalper og skvalper. Så ikke første pri, men helt greit. Så fant vi del i oppvekst. Dette er verdt å få med seg. Så koselig. Se her da. Grønnsaker. Gelato. Oi, alt. Hei. Hei! Så mye godt. Mye godt, ja. Farligt å komme inn her. Ja, det forstår jeg. Her får man alt man trenger. Er det snart på tide at du får deg en rekesjans? Ja. Jeg burde jo ha det. Ja. Det får stå på ønskelisten. Han står på ønskelisten din. Styrsjø. Veldig trivelig, altså. Og så har de skjønt det, vet du, for det er både sterk mat og hot sauce. Tangbarens egen hot sauce.
Det skal dere vite om meg, jeg kjøper alltid det som sterkt rundt omkring, og så blir det stående I skapet til jeg ikke kan bruke det lenger. Jeg spiser jo noe av det, men jeg klarer ikke å spise alt det jeg kjøper. Jeg blir sulten bare av å være her, jeg. Det var så fint. Her vil jeg ikke ha det sånn som det på Donse, hvor folk kjører grassat med golfbil. Her det forbudt. Jeg liker Styrsjø. Og jeg liker veldig godt Tongbaren. Anbefales. Vi blir her. Vi dropper å dra noe annet sted på Styrsjø, for det hyggelig her. Nå skal vi på Båtebakken. Styrsjø det skjer altså. Det det. I dag har vi satt på kallesignalet. Så nå T1 merket med Lima Golf Kilo Charlie, det ikke det? På begge sider. Det en merkedag. Det de små tingene I livet man skal lage merkedager av og feire litt. Har også fått på både VHF-lisensen og medlemskapet I Redningsselskapet. Så da vi klare. I kveld, Styrsjø, Tongen, med fint vær I det fjerne, et kraftig regnvær muligens på vei. Det snakkes om lyn og torden I kveld, vi får se. Jeg tror ikke noe på det. I morgen, Varberg, og da krysser vi grenser. Da går vi til steder vi aldri har vært med båt før. Og det gleder jeg meg veldig til. T1, det var det som skulle til for å få utforsket den aller sydligste delen av Sverige. Og har vi kommet til Varberg, så tror jeg det blir Halmstad, eller det vet jeg det blir, for der det konsert 22. juli. Og da tror jeg det blir Malmö, og da tror jeg det blir Ystad. Kanskje det blir sydsiden av Sjælland. Hvem vet? Det bare å henge med. Vi skal ta dere med til sjøs. Hva gourmetbåtens meny I dag? I dag det torskerygg I folie med, vi har oppi der så har vi litt forskjellig. Vi har smør, selvsagt, salt og pepper. Så har vi sukkererter, vi har vårløk, gulrot, ja, og bladpersille. Oi. Her det harskpotatis. Nam. Og så har du kjøpt pølser. Ja, fordi hvis du ikke helt vet hva du har lyst på, har du helt sikkert lyst på pølse. Ja. Og så, den lille favorittbutikken vår hadde, jeg tror, kanskje verdens beste Dijon-sennep. Dette kommer til å funke fint. Styrsjø, Tongen, veldig fin stemning om morgenen også. Båtebakken, kafé-restaurant, det de som står for havnedriften på den østlige siden av havna. Og så det denne Tongbar som står for den lille havna der. Men vi ligger altså på Båtebakkens havn, og her det fasiliteter her også. Et toalettrom. Ser rent og pent ut. Og en dusj. Med vindinnkast. Bare gamle femmere. Så de ligger der. Klare til oss. Så da det bare å gjøre det jeg kom hit før. Da jeg klar for en ny dag. En dag som skal inneholde litt av hvert. Selvfølgelig, blant annet skal vi ut og kjøre båt I dag, og vi skal kjøre ganske langt. Vi skal kjøre I 4 timers tid. Fra Styrsjø til Varberg. Det et stykke nedover kysten. Da skal vi forlate den göteborgske skjærgården. Og så skal vi på et strekk hvor det ikke noe skjærgård.
det gleder jeg meg veldig til. Varberg er en veldig, veldig fin by. Jeg har vært der tidligere med bil. Gleder meg til å ankomme med båt. Vi ringte i går og bestilte en båtplass, så vi vet at vi kommer til en kai hvor det er plass til oss. Tongenshavn. Det virker litt øde og forlatt når man kommer hit. Og så er det veldig hyggelige mennesker, og så er det faktisk trivelige steder å oppleve. Så ta en tur innom her. Vær klar over den gjestehavna her på vestsiden. Den brygga der er jo helt krem. Den skulle jo vi tatt. Nå er vi klare for avreise, og turen blir akkompagnert av friske bær og smoothie. Og der ringer Lilly på klokka, sånn at vi får opprettet kontakt. Hører du meg? Hører deg veldig godt. Ja, så bra, så bra. Jeg hører deg. Vi kan ta DS bak hos Kristin helt til slutt. Da, Runar, kan du gå, og så kan Kristin gå samtidig. Og dere tar begge to. Ingen bak. Bra, takk. Supert. Vi hadde avtale om avreise klokka 8. Nå er klokka 8:08, og vi er allerede et stykke fra havna. Så dette synes jeg går fint. Her holder vi oss til oppsatt plan. Sånn er det å være på tur. Eller ikke. Men noen ganger så er det greit, og spesielt når vi skal av gårde i 4 timer, sånn som nå. Så når vi bare kommer ut i åpent vann her, så blir det marsjfart 10 knop. Og da tenker jeg nok at vi er der cirka klokka 12. Yeah. Vi nærmer oss Varberg med stormskritt. Det gjør vi på en rolig og fin dag. Ja. Og nå skal vi ringe og høre, for jeg booket jo i går. Hallo, det er Tyva på sin navn. Hei, sant, det er jo Hans Christian som ringer deg. Jeg snakket med en kvinnelig kollega av deg i går og boket en plass. Ja. Og nå er vi på vei innenfor Innerstad Moloen straks, så jeg bare lurte på hvilken type av plass det er og hvor jeg skal gå. Jajamän. Ungefär när kommer du? Ja, jeg vil tippe at det er 60 sekunder til. 60 sekunder? Ja. Ok, nå skal vi altså inn i bassenget der hvor han kommer ut. Hallo? Hallo igjen, ja, Hans Christian her. Hei, Dan. Hei. Nu ska vi se. Nå er vi straks... Nu ser jag att du kommer in här. Ja, nå er vi straks rundt Og litt her. sånn med fendring, hvis det går an å... Er det longside-plass du ser ut for oss?
Ja, alltså nu är det inte så många här det är inte många här så ni får lägga er var ni vill. Alltså det finns ju plats överallt, så lägg er var ni vill. Ja, men så perfekt. Ja, men se her, ja, det her blir jo jättebra. Halloj! Hei, du, det er Hans Christian som ringer igjen. Unnskyld at jeg stør. Du, det står jo, altså bortover der hvor fisketurer og sånn, der står det jo reserverad kai, så der blir det jo ikke aktuelt selvfølgelig. Men så ser vi innerst her står det en skylt med reserverad kai. Kan det være vår plass egentlig, eller? Den är till er, men eftersom det är så tomt här så får ni lägga er var ni vill. Ja, jeg forstår. Men hva ville du rekommendere? For vi har jo ikke vært her før. Hvor kommer man nærmest servicebygning og så Ja, men der? det är den platsen där jag reserverade, så den är nog bäst. Ja, men da tar vi den. Jättebra. Ja. Tusen takk. Jag kommer tyvärr inte iväg dit nu för jag får mycket att göra här borta, men Ja, vi syns när du kommer hit sen. Det gjør vi. Ingen problem. Det är fint. Takk, hei. Hej. Ok, det var den plassen som er vår. Skal vi da gå inn til den nå? For der er det strøm bak der, og det passer jo veldig fint. For en plass vi fikk i Varberg. Helt nydelig. Rett på innsiden Moloen. Der er kaldbadshuset, og her er gjestehavnskontoret. Utenfor Rolands kjøk og bar. Det var kult.